Kan du forklare hva du er interessert i? Legend of Zelda, både spill og stash, historie generelt om alt om titelen. Ok, så du er en av de mange som driver med cosplay her på TG, men kan du forklare hva cosplay egentlig er? Ja, cosplay er en hobby, i alle fall for min del, som går ut på kostyme og play, altså cosplay. Jeg er veldig glad i gamle maskiner og utstyr til dem, sånn som IBM-tastaturet mitt her. Det er tastaturet til en gammel IBM-data fra 1980-tallet. Jeg bygger custom PC fra bunnen av. Gjort det veldig lenge. Sånn som den her så har jeg... Ja, det er egentlig bare rammet på PC-en jeg har beholdt. Rivet ut alt. Man kan finne en karakter fra spill, fra tv-serier, fra filmer. Til og med folk som har cosplayt reklamer. Ja, jeg er veldig interessert i drager og andre flygende reptiler da, som gjerne sprutter ild eller alt mulig, for så vidt. Jeg spiller Rumplunk, som er en sport som er kommet fra Harry Potter-bøkenes univers. Og jeg sitter da i Norges Rumplunk-forbund og er turneringsansvarlig der. Men hvorfor er dette så veldig fascinerende for så mange? Jeg tror det ligger litt i det at folk kan se karakterer fra sin favorittfilm, favorittspill komme til livet. De ser noen bruke kjempemasse tid på å lage en perfekt gjenskapning av en karakter du allerede elsker. Jeg liker å fikle med ting. Det begynte som det. Og PC var en sidehobby, så da ble det fort at jeg begynte med dette. Det er helt mye gamle ting hjemme. Fått ting som jeg har fått arvet fra andre. Og så har jeg lest på nettet og funnet litt ting, og så blir det til det jeg går litt på Finn og søker rundt. Det er jo en ganske unik sport da, som bygger både på mye sportslig, men også mye fantasi og moro, sånn at man kan kombinere både sportslig interesse med litt sånn fantasy og geek-interesse, som kanskje mange her på TG har. Jeg har et dypt ønske om å kunne en dag ri på en slik drage for å utforske verden. Jeg leser en del bøker som handler om drager, så det er jo der interesse kommer fra da. Når man cosplayer så blir man en helt annen person, man er ikke seg selv lenger. Så jeg tror faktisk at det er grunnen til at det appellerer til såpass mange mennesker rundt omkring, at de faktisk kan slippe å være seg selv for en dag. Og du selv, hvor lenge har du drivet med dette? Uprofesjonelt i 13 år. Det er ikke nok samlet i noen år, men jeg begynte sånn skikkelig å samle for et år siden eller noe sånt. Jeg bygde min første PC sånn jeg var 13 år. Jeg har spilt Rumpelunk i 3 år nå, tror jeg. Startet opp med søstra mi som introduserte meg for sporten. Nei, det begynte de siste 5-6 årene. Så når jeg begynte å komme skikkelig i gang med å tegne og kunst, så fikk jeg også dem til å tegne drager, da, og da ble det økt interesse for det. I noen senere år, når jeg først lærte meg litt engelsk og faktisk forsto hva som holdt på der inne, så vokste interessen til det ultimate, og jeg har da holdt på med Zelda siden ja, i drøye 10 år nå, kanskje. Hun var med på oppstarten når du startet opp i Norge, når hun startet det opp på NTNU. Så da prøvde jeg ut først da på 2012, og så var jeg med å starte første NM som var avholdt i 2013. Og siden da har jeg holdt på å vært helt hekta. Har du møtt mange på TG som er interessert i det? Nei, jeg kan ikke si at jeg har gjort det. Jeg har ikke snakket så mye om det. Det er vel ikke helt den første man går inn på i alle samtaler. Ikke spesifikt drager, men jeg møtte en del bronies, og i den ponykulturen så er det en del drager, så det spiller jo godt sammen. Men nei, ikke spesielt drager. Det er ikke mange jeg vet om som liker det samme, men det er ikke noen andre som ikke er klart å få overbevise hvor gode sånne ting er. De er ikke helt like fornøyde med alt. Nei, hvis jeg først finner noen, så kan det jo være en samtalestarter hvis jeg finner noen med felles interesse. Ikke at jeg er her så mye her for å snakke, jeg er mer her på spillingen siden del, men
Men hvis jeg først kommer opp for eksempel en quiz eller... Ja, som sagt, vi møter noen med felles interesser, så er det lett å formulere seg om det. Hva er så veldig bra med å cosplaye akkurat her på TG? Jeg personlig er veldig glad i spill, og cosplayer omtrent kun karakterer fra spill. I og med at dette er et hovedsakelig gaming-lan for min del, så treffer jeg på veldig mange andre som enten kjenner igjen hvilke spill jeg cosplayer fra, og kan kanskje sette litt ekstra stor pris på de karakterene jeg velger. Det er jo det at jeg får utfordre meg kreativt i forhold til drager og det tema på de kreative konkurransene. Og det viste seg jo når i fjor så deltok jeg i Freestyle Graphics med en drage, og da kom jeg på femteplass, så det er jeg veldig stolt av. Jeg liker å vise frem det jeg kan da. Det er noe jeg driver med veldig lenge som sagt, og da, ja, det er her jeg må treffe folk som, med samme interessene. Hvis du går på et convention hvor alle forventer at du skal cosplaye, så bryr de seg ikke så mye, men her på TG så får du mye mer oppmerksomhet, og folk setter mye mer pris på at du faktisk cosplayer. De synes det er kjempegøy å se noen bringe til liv en av de karakterene de faktisk liker fra spill. Som for de spesielt interesserte så har jeg her en i7-4730K overklokka til ca. 4,5. Det er ganske tungt tastatur. Det veier over 2 kilo. Og folk som eldre har spilt Zelda, vil du anbefale dem å starte med en gang? Hvis jeg har interessen for rollespill og ting du må ikke få så mye hjelp til innenfor spillet og klarer å gjette deg frem til, ja, absolutt. Det er veldig lett å utgangspunktet starte med cosplay, fordi det finnes veldig mange grupper på Facebook som hjelper deg, det finnes veldig mange tutorials, og alle er veldig, alle som cosplayer er veldig gjerne interessert i å dele det de kan. Så hvis du lurer på noe, så er det bare å spørre, fordi du får et fyldig og åpent svar uansett. Har du noe du vil tilføye eller legge til? Fly på drager, eller så kan du bare stå og være hjemme. Nei, jeg oppfordrer alle til å begynne med custom PC-er. Det er utrolig kul hobby. Det går til med alle å tjene penger på det hvis du blir god på det. Jeg har tjent litt. Vel, jeg kan jo si til alle de som ser på at hvis dere møter opp i Tøyenparken i Oslo om en uke neste helg, så vil dere få se tidenes største norgesmesterskap i rumpelunk noensinne. Så møt opp lørdag og søndag i Tøyenparken i Oslo, så får dere se rumpelunk.